Sander Svensen, on fire, skrev vi for noen uker siden. Det har vært litt av en rekke for deg nå. Ja, det har det. Det var selvfølgelig deilig å få lov å score et mål igjen, men først og fremst det er en veldig deilig lagseier. Så fantastisk. Vi skårer mange fine mål, og vi, defensivt står vi godt. Vi synes at vi er veldig gode i dag. La oss ta inngangen til kampen først. Du ble flyttet ned som indreløper. Ny rolle for deg, hvordan er det? Ja, nei, det er ja, ny rolle, men mye likt fra den andre posisjonen jeg har på høyre sida. Så jeg synes at det er en fin rolle. Jeg synes at ja, det var fint i dag. Vi hadde mye ball, og det handler om å finne rommet, så det er mye likt bare at det er på andre sida. Så det var en rolle jeg koste meg i dag. Og så, du har et skudd i tverlegger, og så sitter han jo i andre omgang der. Var det liksom dere kranglet om hvem som skulle få mål eller assisten der, du og Hampus? Ja, vi ble vel ikke helt enige i starten her, men jeg tenkte jeg skulle legge en til en sånn han kunne køle ned lengste med venstre, men så ville han heller at de skulle få han tilbake igjen. Så ble det jo veldig fint spill til slutt, og det handlet bare om å finne litt av luka, så var det deilig å se at den gikk inn. Men som sagt, både du og laget har vært i god form, og du har jo skåret en rekke mål. Kjenner du det? Kjenner du at det fungerer ekstra bra for deg nå for tiden? Så det er selvfølgelig, det gir selvtillit å score mål og kjenne at man får lov å bidra over tid i kampene, og det er veldig kjekt. Man nyter som fotballspiller, og det handler om å fortsette å være sulten og fortsette å jobbe med de riktige tingene på trening og i hverdagen, og så være klar til de kampene og de minutterne det blir. Så det er selvfølgelig veldig kjekt å hjelpe laget å kunne bidra på den måten. Vi håper at du både fortsatt beholder den sulten og den flytende neste kamp i Tromsø, Sander. Gratulerer med en god kamp igjen. Tusen hjertelig takk. Takk for det.